Ja, vi klare med ny runde lange flate baller. Det er lørdag formiddag, Fredrikstad stadion. Dagens treningsøkt akkurat ferdig, Mons Ivar Mjelde. Det har vært en pause nå, landslagssamling. Dere skulle ta noen fridager, sa du til meg sist. Hvordan har det vært med et lite opphold? Neida, vi har brukt tida godt. Vi har la jo inn noen dobbeløkte, og så vi har fått trent godt i perioden. Og så fikk guttene seg noen dager fri i forbindelse med forrige helg. Så jeg tror det var bra. Vi hadde spilt tre kamper på 8 dager, og folk var litt sliten. Så det at vi da fikk både trent bra og hatt litt fri i den perioden etterpå, tror jeg har gjort oss godt. Og har gjort at vi skal være klar til kampen på mandag på Høydvoll. Men dere var jo i en god flyt, da, så ja. Det hadde kanskje vært greit å fortsette. Ja, så vi var i en veldig god flyt, og det er jo ofte sånn at når ting går bra, så er det kjekt å fortsette i samme sporet. Men vi vet jo hvorfor vi var bra, så det må vi ta med oss inn mot de kampene som kommer. Lørdag i dag, nå er det mandagskamp igjen. Dere skal spille mot Hødd, betyr at dere reiser av gårde i morgen. Jeg regner med at det litt tidlig å si laget til oss her, men hva tenker du om laguttaket til mandag? Nei, vi må se. Vi har hatt litt sykdom i gruppa, men skadesituasjonen ser bra ut, så vi reiser med 16 mann i morgen oppover, og så får jeg bruke de siste dagene på å kjenne litt på magefølelsen, hva jeg tror er det beste å starte med, og hva vi eventuelt må ha med oss på benken, men uansett hva en faller ned på å velge, så tror jeg at vi får et bra lag, og ikke så veldig ulikt det laget som har spilt i det siste. Det var en våken supporter som ba meg spørre. Ludvig Begby, han så vi ikke på treninga i går, og så kommer jeg ruslende kanskje litt sånn ut i treninga. Jeg har ikke sett den jeg heller, men han har vært her, en av de som har slitt litt med sykdom. Ja, Ludvig har hatt litt halsproblemer siste dagene, så han var ikke på trening på torsdag, og fredag hadde vi jo en frivillig økt, og da var han hjemme, og han har trent i dag og føler seg mye bedre og bra, og vi satser på at det går bra, og at han blir enda bedre til i morgen, og enda bedre til mandag. Noen andre spillere det spøker for? Nei, det gjør egentlig ikke det. Patrick Karoliusen, han sliter litt med en lårmuskel, så han blir nok hjemme og får trent i denne perioden, og er 100% klar til Strømmen-kampen. Hødd ligger på andre poeng med Fredrikstad. Det betyr at ja, sånn tabellmessig så er det to lag som ønsker å ta poeng, selvfølgelig, og ta et sikrere steg oppover. Hvor mye setter du deg inn i motstanderen før en kamp? Nei, vi ser jo motstanderen for enhver kamp, men nå har vi ikke lagt veldig vekt på den siste kampen til Hødd, så var 8-3-tap på Kisa. Vi har vurdert Hødd ut fra de to siste hjemmekampene, som var mot Kristiansund og Mjøndalen. For Hødd er bedre hjemme enn borte, og derfor så tenker vi at vi møter ikke noe dårlig Hødd-lag på mandag. Vi møter sikkert et bra Hødd-lag, og kampen vinnes eventuelt gjennom at vi er gode selv. Filip Westgaard har vært en joker, vel, som har kommet inn i noen kamper nå. Hva tenker du om hans prestasjoner og muligheter til å stille fra start, for eksempel? Nei, Filip er en kjempefin gutt, og han har stått på, synes jeg, når han har fått muligheten. Og han er veldig anvendelig spiller. Jeg har jo hatt han inne som spiss, og han har spilt kant, og han kan spille sentralt på midten. Så Filip har egentlig mange kvaliteter som jeg liker, og som du sier, han har gjort en god jobb når han har kommet inn, og det er ingen tvil om at han banker på døra om plass på laget. Det gjør han, så vi får se hva vi faller ned på til slutt. Etter å ha vært her noen uker, hva tenker du om de som er litt yngre, de yngre kreftene i Fredrikstad som kommer nedanfra? Ser du noen talenter, kandidater som kan bli gode A-lagsspillere etter hvert?
Altså, jeg har jo konsentrert meg mest om, om A-gutta, og det er klart at vi har jo en del ungdommer i A-gruppa som er lokale også, og som er veldig spennende. Så har jeg skjønt det at noen av de beste juniorene, de har flyttet, de har begynt på skole andre steder nå. Så, og så har jeg skjønt at man har et veldig godt guttelag, som for øvrig i dag spiller kvartfinale i NM mot Stabæk borte, som er imponerende. Men den som jeg på en måte har sett meg ut og som jeg synes er kanskje det mest spennende som er rett under A-laget for øyeblikket, det er jo han, Herman Blystad som nå trener med oss jevnt flere ganger i uka, og han synes jeg er spennende, så han må få kjenne på det sammen med de beste flere ganger hver eneste uke, så kan han ta steg og bli en bra spiller. Vi skal avslutte praten, men jeg tenker litt på din jobb nå er å sørge for at Fredrikstad kommer høyest mulig på tabellen. Først og fremst kanskje sikre en ny sesong i Obos-ligaen. Hvor mye tillater du deg å se oppover og tenke kvalik? Jeg må spørre om det også. Nei, jeg tar en kamp på gangen og... Og når jeg sa ja til denne jobben og tok denne jobben, så var jeg jo smertelig klar over at vi startet jo egentlig nå med et handicap. Altså når man ligger der man ligger og ligger på nedrykk og har tatt 17 poeng på 19 kamper, så hvis ikke du øker det snittet, så blir det nedrykk. Så derfor så tenker jeg at vi har mer enn nok med å ha fokus på det hovedmålet vårt, som er å stå i divisjon. Og så får alt annet bli en bonus, tenker jeg. Nå har vi tatt 10 poeng på 4 kamper. Vi har skåret 12 mål på 4 kamper. Før det hadde de jo skåret 14 på 19, så det er klart at det har vært en voldsom forvandling i forhold til sånn som det har vært, så det er det jeg har fokus på nå, at vi må fortsette å jobbe hardt, fortsette å score mål, og så får vi telle opp til slutt. Våger du å tenke fremover sånn, i forhold til gutta, staben, det har vært litt søkelys på spillere som er på utgående kontrakt, begge som vi nevnte er vel en av de, eller sier du at dette er ikke mitt bord nå, litt tanker om det? Nei, jeg tenker det at jeg må prøve å forvalte det spillematerialet som er her på en best mulig måte, og gjøre en så god jobb som mulig. Og det er viktig, tenker jeg. Skal Fredrikstad beholde sine beste spillere, så er det en forutsetning at de er i denne divisjonen her. Og så det er det som er fokuset mitt nå. Jeg håper jo at Fredrikstad er en fantastisk fotballby, en fantastisk publikum, og det, selv om det er Obos-liga, så må det være utrolig kjekt å spille på en hjemmebane der du føler at du har støtte i ryggen, og derfor så tenker jeg at vi får håpe for Fredrikstad sin del at man får beholde sine beste spillere, og at man kan ta steget opp igjen i det gjeveste selskapet om ikke alt for lenge. Det har jo vært moro her da, de siste ukene. Ja, å vinne fotballkamper det gjør noe med oss alle, så det er klart at det å vinne fotballkamper, det er det som gir mest energi, og det er det som gir selvtillit, så det er den beste veien å gå. Lykke til mot Hødd. Takk.